Så Jesus har gjort noe også. Jan Vebjørn, vi har bedt for vår venn her. Vi må stå sånn at vi får lyset den veien. Ja. Så det, for det lyset kommer herifra, så hvis dere står der, dere må stå der. Så vi har, amen. Takk Jesus, så fantastisk. Vi har fått lov å bedt for deg, og Gud har gjort noe sterkt her. Og hva skjedde? Nei, det høyre beinet var 2,5 centimeter lenger enn det venstre. Ja. Det har vokst ut. Det vokste ut. Vi holdt det, ikke sant? Ja, vi holdt det, og vi merket forskjell. Og vi så at den bare kom ut. Vi drog ikke det, den bare kom ut. Ja. Det var sterkt. Ja. Fantastisk. Og jeg kjente det. Så er jeg veldig stiv i knærne, særlig det høyre som jeg har. Ja. Kjennes det bedre? Ja, det gjør det. Wow, det er så fantastisk. Godt å høre. Det er herlig. Amen. Halleluja. Wow. Amen. Takk, Jesus. Så bra. Merker du noe for... Hvordan merker du at beinene er like lange? Er ryggen annerledes da, eller noe sånt? Jeg vet ikke sikkert enda, men jeg tror det er at jeg går er lett for å være litt sånn kjærlete. Ja, ja. Jeg tror jeg har vært fordi at det beina har vært lengre. Så det blir ubalanse. Du vet, det er bra. Takk, Jesus. Amen. Amen. Takk, Jesus, for det venstre øyet mitt, som jeg har grønst derfor. Ja. Og jeg ser litt bedre. Halleluja. Amen. Dette er bra. Dette er bra. Fantastisk. Takk, Jesus. Det er bra. Vi er bedre og bedre. Vi ber en gang til. Ja. Det er for deg, jeg vil signe deg.